Da har vi kommet til 7. episode av Adrenaline Slopeside Sessions. Det er gutta sin første semifinale. Vinneren går til finalen. Hvem er det som har kjørt her I går? Brage Riesenberg kjørte mot Mons Røsland. Hvordan var dagen din? Det var standard dag. Standard dag, bra. Starte med deg. Mons starter med en switchback til 900. Inte en dubbel backflip. Frontside 180 upp, switch backside 3 av. Back to back version, cabin backside 3 av. 70 blank. Brage starter med en dubbel wildcat. Switch backside 9 och ut wipe out där alltså. Frontside borslad. Åh, en makrill. En hull til Måns! Måns kjører solid, enda en switchback til den innre. Frontside 2020 med double grab. Velger å gjøre frontside en switchback til 3, der den her også. Cab hand, frontside 360 av Lundkriken. Brager en backside 7 med den, styler så stor. Og en flott frontside 2020 nose grab. Frontside 270, ganske bra kjøring her nå. Og dette. Nei. Det betyr 2-0 til Måns, han videre til finalen. Ja, det var en bra duell. Ja, Brage hadde litt uflaks, og Måns vant 2-0 og går videre til finalen. Du som ser på kan nå gi gass og vinne komplett snowboardutstyr. Enten du gutt eller jente, så får du, hvis du tipper riktig da, det som vinneren har på seg. Så tipp gutt og jentenavn I kommentarfeltet her på Facebook eller YouTube, så skal vi plukke ut en vinner.